Hello boys, jeg glemte jo selvfølgelig å filme en intro til denne videoen, så jeg tenkte jeg skulle prøve noe nytt, og så bare sette på kamera og bare si hei. Av alle ting så trodde jeg aldri at jeg skulle ned i Ilenberg. Som dere sikkert så i tittelen, så kjørte mannen ned i Ilenberg, så jeg må bare beklage litt for at kameraet er litt dogshit. Jeg tror det er på tide å oppgradere GoPro-en min snart, fordi åtteren holder snart ikke mål, altså. Fordi nå, i dag, synes jeg det var litt dårlig, så jeg må bare beklage. Det er brukende, men det er noen ganger hvor det rister litt veldig mye. Håper you enjoy. Mulig jeg lager litt flere videoer hvor jeg sitter foran kamera og prater. Så hvis dere har lyst til å se det, så like the video. Very nice. Og enjoy. Greit. Jeg er med. Altså, jeg bare sier det nå, liksom, når vi først står her oppe. Dette er ikke mitt ansvar. Det er mitt ansvar. Det er vårt ansvar. Det er vårt. Ok, ja, greit. Nå var det litt med folk her, ass. Nå har jeg sagt ja. Til å bli med inn i... Inn i Ilenberg, for faen! Se, altså, de forsvinner jo med en gang, vet du. Oi, oi, oi. Jeg vet ikke helt hva jeg har blitt med på nå, skal jeg være lærme, men... Ok, I guess, here we go. Ilenberg. Kan jeg stå og filme deg? Nei, jeg kan stå og filme deg. Yay! Ok, i hvert fall filme deg. Har du vært med denne løpet, egentlig? Nei, så jeg aner ikke hvor dere prater om. Ja, det her var jo gjørmehelvete, da. Oh! Fytti helle... jeg skal ikke banne! Oh! Ok, hva faen? Kom du gjennom? Ja. Men hva i helvete? Altså, jeg først hoppet over der, og så jeg bare, åja, der er det gap, ja, det var ikke så ille. Og så kommer faen meg den neste ordene min som hopper over den bekken her, og nå dør jeg, tenkte jeg. Det som kommer nå, så er det er chicken lines liksom helt ned til det bratteste. Bratteste? Ja, for jeg tror ikke vi sender han ned det bratteste. Man kan se, men vi sender han ikke, altså, det er fint her, men den delen er liksom, det er bratten, det er enten 100%, eller så er det ingenting, liksom. Ja, fordi her så, jeg tror jeg skulle spurt om noe her hoppet var, for jeg var ikke helt forberedt på det. Men jeg måtte jo bare gjøre det, men det var jo bra da, løypa liksom. Men det var helt jævlig å kjøre blindt, så ærlig skal jeg være. Det er bedre andre gangen enn første det. Ja, men jeg holder meg fortsatt bakerst. Sånn, nå er jeg bakerst. Jeg tror jeg har holdt igjen to stykker bak. Altså, se hvor mange vi er. Hallo? Ja. Ok, det her var, oi, jeg sklei ut. Det var egentlig ganske nice. Her er det litt brattere. Ja, der er det dropp. Steinen du står på, du kan kjøre rundt. Vent da, rundt på høyre siden, eller? Ja, på høyre siden, der de går. Ja, der de kjører. Ja, da bare slenger jeg meg opp på dem. Uffa meg! Hva faen? Er du kødd? Bro, what? Åh, det er så mye folk! Ok, det var ikke så ille. Den kæva med sykken! Men den var ikke så ille. Den er her! Er det den her som er verst? Det som er egentlig tingen er at løypa fra starten til nå, ja, den er jo teknisk, men den er ikke så ille. Nei. Det er den delen her. Altså, de kaller jo den her 45-graden. Bro, hva faen? Åja. Det her skjer ikke, tror jeg. Og det her er jo ikke brattepartiet engang. Kødder du? Nei, det er nå den høyre svingen, venstresvingen ved nettet. Og så kommer den inn til en høyre til et lite dropp. Ja, og så ut der. Og så er det en lille strekka der nede. Og det siste partiet etter strekka der, det er det bratteste. Ja, ok, ja. Skal jeg nå?
Ok, hva i alle dager er det jeg gjør her inne? Oh, oh. Det her var litt for bratt for meg, altså. Nei, jeg ville opp på sykkelen, men det var litt for bratt til å gå opp på sykkelen. Åh, helvete, altså. Aldri i verden! Det var dritsketsj. Den var litt vel bratt, den der siste delen her. Jeg holdt på dette, så jeg sa, nei, jeg går her. Jævlig bra. Ok, let's roll out! Løype! Fy faen, hvor fett! Ja, altså, det er noen deler der som er jo helt latterlig at jeg byr meg ut på. Men veldig rått. Veldig kult. Det var ikke så ille. Ja. Jeg har lyst til å prøve den igjen, men det er bare den aller bratteste delen. Den er litt bratt for meg. Åh. Feiget ut. Jeg har kommet over to av dem da. Noe som er helt sykt egentlig. Rister jo filler. Kan jeg kjøre først da? Nei, jeg får ikke da. Shit. For en gjeng, altså. Gjeng med klin gjerne ungdommer. Framhjulet mitt sklei ut. Shit, altså. Det var litt skummelt. Jeg trodde jeg skulle gå på snøra, faktisk. Stå på bremsepedalen da, men... Ja. Jeg også, hører du? Pip! Dropp! Det går veldig fint for meg å kjøre sist i den pakken her. Åh, der var det tre! Og jeg fortsetter ned her. Ja, dette er jo hele Ildenberg. Men den går helt ned, gjør den ikke det? Jo, og så er den her helt jævlig. Ja, da står jeg over i hvert fall. Skal dere helt ned uansett? Ja. Ja, ok, men da turer jeg bort på stolen der sto jeg. Ja, dere får kose dere. Jeg skal ikke ned her. Takk for at dere tok meg med, Ildenberg.
Den var veldig gøy. Gi meg shoutout. Shoutout til Adam. Og til. Dere kan tagge dere selv i kommentarfeltet. Ja! Ja!